Så i oppgave 4.11c så spør vi hva brukes første derivasjonstesten til. Åpenbart, så har jeg nevnt det før, det brukes til å finne disse ekstremalpunktene. Men det er et viktig men her. Det finnes situasjoner hvor man har stigningstall 0, men som ikke er et ekstremalpunkt. Legg merke til den funksjonen her, for eksempel. Vi har sånn her, sånn her, og sånn. Ok, så tenk at funksjonen ser sånn her ut. Det vi gjør er at vi går på en måte andre veien. Husk, hva var det første testen sier? Så vi starter med at vi har et nullpunkt, så et ekstremalpunkt. Hvis lokalt ekstremalpunkt, sant? Så må, ikke mye, men må, stigningstall lik null. Det vil se, så må den df dx være lik null. Sant? Men denne testen her, den antar på en måte at vi har et lokalt ekstremalpunkt, altså at vi har allerede funnet punktet. Men det er jo det vi skal gjøre, vi skal jo finne punktet. Så det går litt sånn i sirkel her da. Så hva er det vi egentlig gjør? Vi går andre veien. Vi starter her og håper at det er et lokalt ekstremalpunkt. Dette er en viktig logisk forskjell på hvordan vi bruker første testen. Så legg merke til at første testen den sier vi starter med et lokalt ekstremalpunkt, da må det være flatt. Men hvordan det brukes, hvordan brukes testen, sant? Start med ok, og løs denne ligningen her. Ok. Løsningen til denne ligningen her, der er det flatt. Da finner vi alle punkter på grafen her, hvor stigningstallet er flatt. Så la oss bare ta et eksempel her. Vi har det flatt her, det er flatt her, og det er flatt her. Ok, så hvis det var for det tilfellet her nå, så hadde vi funnet det punktet. Vi hadde funnet det punktet, og vi hadde funnet det punktet. Så vi hadde fått tre løsninger ved å løse denne ligningen her. Vi hadde fått da, kall det x1, x2 og x3. Ok. Så vi starter med det vi konkluderer med i første testen. Men da er det ikke sikkert at premissen er korrekt, nemlig at det er faktisk et lokalt ekstremalpunkt. Og se på den figuren her, for eksempel. Her er det et lokalt ekstremalpunkt, det er korrekt. Og her har vi et lokalt ekstremalpunkt, nemlig et bunnpunkt og et toppunkt. Men hva er dette her for noe da? Dette er ikke verken et toppunkt eller et bunnpunkt. Med andre ord, dette er ikke et lokalt ekstremalpunkt. Så dette her, ikke ekstremalpunkt. Vi skal senere se oppgaver på dette her. Så når vi finner alle disse her, så finner vi det vi kaller for kandidatene. Så løsningsmengden, gir oss alle kandidatene. For lokale ekstremalpunkt. Og så må vi gjøre noe ekstra da, for å sjekke om det faktisk er et ekstremalpunkt, nemlig enten et bunnpunkt eller et toppunkt. Og her ser dere det, at
Dette er faktisk et lokalt ekstremalpunkt. Dette er faktisk et lokalt ekstremalpunkt, men dette er ikke det. Dette er et såkalt vendepunkt, kalles det. Et vendepunkt. Ok. Det som er hylle, det er ikke et toppunkt, sant? For det synker jo ikke her igjen. Da er det ikke et toppunkt. Du er ikke på en topp, du er på en hylle. Men denne ligningen her, finn alle de tre punktene her. Så vi må på en eller annen måte finne ut om dette her. Så første derivasjonstesten sier ikke alt da. Den sier bare at her er det flatt, men den sier ikke hvilken form eller type ekstremalpunkt vi har funnet, om det er et toppunkt, bunnpunkt eller et vendepunkt. Og det må vi ha noe ekstra til, og det kalles andre derivasjonstesten. Så da må vi sjekke noe mer for å finne ut faktisk hvilke typer vi har funnet. Så derfor kalles dette her da for kandidatene. Vi finner kandidatene.